You're the ultimate raccoon! Det er meg som vant, som slipper å ta dødshjula! Vi har en rekke utfordringer her, som jeg synes var litt for meget. Vi har oppgave 1. Det er multiple choice. Aha. Da kan du velge mellom to forskjellige ting. Og jeg skal hente de opp her. Men du flagrer. Alternativ 1. Ja. Det er en halv liter espresso. Ja. Med sjokolader. For meg. Jonas hadde veldig lyst på den. Ja. Det ville han ha på dødshjula. Det er for sent for så mye kaffe. Er det noe gulpe oppi her, eller? Det her er ikke bra. Det her er noe som heter... her fikk vi en bøtte av Lars. Dette her er saften fra brune bønner. Ja, det er det ekleste i verden, faktisk. Bønnesaft. Det jeg drikker før, da. Ja. Nei, jeg vil ikke. Jeg vil faktisk ikke. Å, nei. Det jeg drikker ganske mye av før, da. Ja. Det er ikke det verste. Det er ganske ille. Men espresso er ikke så ille, heller. Nei, espresso overlever man. Okay, men, det er én. Ja, og det neste der, den vil ikke jeg ha. Nei. Den vil jeg ikke ha. Det er tofu eller fisk. Ja, det var... da har vi... Jeg... Men vet du hva, Henrik? Den tofuen skal ikke gjelde bare for deg. Fordi hvis du skal... Altså, det er så det. Mye verre å få fisk, ja. At vi skal få lov til å velge tofu vi også. Ok, men du kan ha litt fisk i den, da. Og han nepehudet der, rister på hudet. Dette er en vegan-stream, hvis du ikke... Det er en vegan-stream. Vi har kjøpt inn en rak... En rak fisk. Ja, det har jeg. Og så har vi blenda. Ja, for du myrde det dyret der. Det er dette, men... Jeg tror ikke det er mye liv igjen der, ass. Så har vi neste alternativ, som er Beauty King. Og hva har vi med noe som går av med shampoo? Står det, i hvert fall. Står det? Det gjør det jo ikke, vet du. Det gjør det faktisk ikke. Har du prøvd det før? Nei, men jeg kjenner til slike. Alt jeg må si. Å nei. Jeg drar hjem igjen. Men jeg synes det er litt gøy, da. Ja, det er sikkert morsomt. Du må ta det skjegget også, hvis du får den. Ja, jeg har absolutt skjegget, men bakken. Men dette er jo ikke din... Ola, dette er ikke din fulltidsjobb. Nei. Å stå her og lage dødshjule, så nei, du kan velge fisk i stedet for deg. Fisk i forhold. Fisk i forhold, altså. Ta heller den der. Ja, akkurat som sånn, ok. Og så er det den siste. Og den heter Human Bowl. Yes. Og da har vi med oss melk og frokostblanding. Og så anvender vi da munnhulen. Ja, vi har sojamelk, ja. Bra. Ja. Fordi det, det er din munn som benyttes. Ja, det har jeg blitt tvunget til. Burde ikke? Skal jeg vente det? Jeg vil først. Kan jeg være først? Ok, takk. Og jeg håper du tar den fisken på meg. Nei. Hva vil du ha? Hva vil du ikke ha? Jeg vil ikke ha fisken. Det er det eneste. Ok. Alt annet går egentlig greit. Nei. Åh, oh, ok. Nei. Det kommer en runde til, Ja, jeg tror de får beauty... Nederlag, det var det neste verste, da. Ja, det er ikke så ille. Ja, Henrik, er du gira på dette her, eller? Jeg er så redd, ja, for neste spinn allerede. Det der må bare gjøre det. Ja, vi er smart. Det var kjempelurt. Da blir det ikke søl. Legg den, Henrik. Her skal jeg servere mat. Og dette blir spennende. Er det noe... Vil du ha... Det er ikke over, chica. Vi holder på enda. Vil du ha fitness cornflakes, eller vil du ha honeykorn? Heller honeykorn, altså. Ja, det er deilig. Ja, okay. Honeykorn er det skitt. Den er gammel. Å, nei! Nei, det er ekkelt! Nei, altså, vent da. Er den så gammel at det er usunt? Nei da. Du kan ikke ta for mye, Jonas. Husk at jeg skal ta kollektivtransport hjem. Du kan ikke søle melk over hele meg. Det kommer nok. Jeg er skitten uansett. Ja, men den lukter ikke melk. Nå skal jeg ta igjen. Men det er sojamelk, det går helt fint. Stramme opp. Jeg trenger en skje. Det er viktig. Du må i hvert fall ta tre munter. Kose deg. Ja da, men dette her går helt fint. Søl på telefonen. Det verste er melkakarantene. Du må svelge spitt med det. Nei, ikke gjør det! Jo, det svelger alt, svelger alt. Kom igjen, åpne opp. Du må åpne mer, ellers så går det ikke an å få noe ut av det her. Du har en stor i munnen. Jeg skal være forsiktig. Jeg lover. Jeg må stole på deg. Gjør det fort, at jeg slipper med våt. Opp med munnen mer. Nei, mamma! Nei! Dette var så mye eklere enn jeg trodde.
Er det... Ok, en til. Nei, det var ikke nok. Det var en kjempebra oppgave. Er du ferdig? Nei, nei, nei. Jeg skjønner jo vi må tilbake inn. Det er fighting spirit, det. Kanskje du blir med på min oppgave? Tiff, min kona mi er i chatten, sier æsj, ha-ha-ha. Hallo, Tiff. Hvis jeg setter på treff... Dette er det jeg gjør på jobben da. Kan jeg prøve det? Ja, men tenk om jeg får en munnfull... Ja, kanskje du er flinkere på det her? Kan jeg prøve større det? Munn, større munn. Ja, men, nei, men du klarer å drikke ting fort, for eksempel. Du har mer plass. Ja, det okay, men vil du ha sojamelk eller vanlig melk? Jeg kan ta sojamelk. Men Ola er jo han som skal spise. Du har jo bare bollen. Nå kan vi ta honnekorn, da. Ja. Ja, jeg, lag en sånn smekk av deg. Hvis du søler på meg med vilje, Henrik, da nikker jeg deg rett i pungen. Hva hvis jeg søler på deg med melk? Det var din type humor som jeg traff på der. Dette her er idiot TV. Dette er faktisk idiot TV. Ok, vent da. Skal jeg bare... Jeg legger en i munnen. Bare føles det riktig med den smaken av den? Er det der kosher? Liksom? Fordi den der kjøpte vi med en gang klubb begynte. Det er ja, men honning holder så lenge. Men honning er jo noe som tar vare på ting. Ja, ikke sant? Ok, ser vi dette her? Er det greit? Nå skal jeg vise profesjonell human ja, ja. Bowl. Hvis jeg fiser nå, så er jeg en dårlig venn, ass. Der, ja, perfekt. Det er veldig mye. Veldig mye. Imponerende. Ok, hvor har vi melken? Det er jeg helt sikker på. Nå kommer det store utfordringer. Ok, nå dripper det bittelitt ned der. Nå skal jeg lage... Hvis jeg prøver å ha den... Det jeg pleier å gjøre, ha den på kanten av glasset. Ja. Men det får jeg ikke til, da. Men hvis jeg gjør sånn... Er du klar? Ja, jeg kjører. Ja, det funker. Du er så flink, Jonas! Ja, han var mye, mye flinkere enn deg, Henrik, faktisk. Mer? Nei, er det nok? Jeg vet ikke hva tegnene dine betyr. Åh, dette er ekkelt! Ja, ikke sant? Skjønner du? Ok, da skal jeg trykke deg litt. Åh, oh, yes! Det er noe grunnleggende feil med dette her, ass! Honnekorn var faktisk jævlig ekkelt, altså. Var det ikke noe godt? Nei. Oh. Ok, da en til. Unnskyld for at jeg sølte på Camille. Der. Veldig bra, Jonas. Jeg håper å kaste opp og se på. Nå blir det den morsomme delen, altså. Svelge eller spitte. Ja, ja. Så flink du er. Jeg er veldig imponert, Jonas. Ja. Det der tok du som en mester. Du pleier å ha mye mat i munnen, da. Jeg har noen håndingrapp. Herlighet. Oi! Ja. Fullført, overledd. Det var tungt, ass. Ok. Ja. Det klarte jeg bra. Da er vi ferdig. Pass på å ikke få... Tusen hjertelig takk for det. Ja. Nå. Da er den ene, og den andre. Ja. Bra, greit. Da har vi altså da bønnesaft espresso, tofifisk og party king okay. På menyen i dagens dødskule. Er du klar? Her er min taktikk. Den gjorde det. Det der, vi har det på film, du må spise fisk. Her er det noe gærent. Her er det noe gærent. Her er det noe konspirasjonsteori. Slipp den her. Se nå! Slipp den her da. Jeg vet ikke om... Det er første gang i dødshjulets historie at man har hoppet fra en... NEI! Jeg sa at den oppgaven han var for drøy! Men du ville ha den med! Nei, jeg kan godt spy på kamera. Det er tydeligvis jobben min, og det er bare spy. Jeg skal ha litt tofu også. Ja, du skal mest tofu, bitt litt fisk. Jeg skal ha fisk og tofu 50-50, jeg! 50-50 og melk, eller vann, da. Ok! Er det smoothie som er liksom planen, eller hva? Da kan vi egentlig bare brette ut den igjen, for å si det sånn. Hæ? Kan ikke være på rosa hår, da? Ok. Fiskegugge er liksom ikke... Er du klar, ja? Siste gangen det lukter frisk luft. Er det surstrømming, liksom? Jeg vet ikke. Nei. Faen!
Det der var ikke det smarteste du har gjort da, Henrik. Det er lite smart jeg har gjort da. Ok, jeg vet, jeg åpner denne her først. Oi, der kom lukta. Ja. Den har vært igjennom litt denne her også, ja. Det er ikke sturstrømming, men den har opplevd litt. Er den vaska denne greia der, eller? Ja, den vaska jeg forrige, etter forrige gang vi brukte den. Den lukter ingenting, ja. Det der er ugreit. Nei. Den med hodet. Ja, ok. Hvilken, hvis du kan velge en ende av fisken, så det er sikkert nok. Du må ikke sprute overalt også. Hvis du kan velge en ende, vil du ha foran eller bak? Bare ta hele fisken oppe der, og så ser vi hva som skjer. Ok. Er du sær? Ja. Hele? Alle skal få, ja. Vet du hva jeg synes vi burde begynne å gjøre? Sånn Good Mythical More-aktig greie, hvor alle involvert i produksjonen får smake på den ekle tingen etterpå. Ja, det hadde vært lurt. Alle rister på hodet her inne. Ok. Får vi et bra shot av dette her? Oppi, jo, men vi tar den først, for det blir gøy. Ta toffe oppi, da. Vent da, vi tester den først. Ok, hvilken skal jeg bruke? Skal jeg ha smoothie eller ice crush? Men ta bare skruen på, da. Det er vel bein og sånt. Ice crush? Er det bein i den? Det har vi ikke tenkt på. Kanskje? Ja, det er nok det. Ja. Hvordan er det å drikke? Hvis det er veldig smoothie, så... Hvor er HMS-avdelingen til NRK når vi trenger den? Ja, de er ferdig. Ja, de har gått fra jobb nå. Jeg har gått fra jobb. Ok, er du klar, ja? Tre. Så du får få med deg her. Tre, to, en. Oi, oi, oi. Den er ganske heavy, den her, ja. Og nå begynner det å blendes opp litt. Det er rolig. Dette er tung sprelling. Dette er en tung blender, ja. Kommer i begravelsen, sier MC-gamer. Og så lukter det veldig brent av den greia her. Du må ha mye mer vann. Nå kan vi jo liksom ta litt espresso og litt bønnesaft også, da. Du er klin gærne, altså. Ja, men jeg tror ikke det. Det smaker så mye forskjell. Nei. Det smaker kanskje bedre, egentlig. Ja, faktisk. Ja, kaffe kan redde mye her, tror jeg. Å, her bare kommer lukt, da! Ja! Meld meg av! Jeg skal på neste stasjon, jeg. Og spesielt for en som ikke spiser fisk, så er det jo enda verre. Jeg tror ikke dette er bra for en som spiser fisk. Nei, det er kanskje ikke det. Du skal være innmari glad i fisk. Ja. For å sette pris på det som skjer her akkurat nå. Skal du smelle opp i litt tofu, eller? Ja. Oi, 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 oi. Da tar vi litt tofu, og tofu det er en proteinvare som veggiser ofte bruker. Dette er en myken som ikke er noe digg. Ikke kjøp den du finner i butikken. Da har jeg tatt litt honnekorn oppi, så det er litt grann en sånn cornflakes oppi. Ok, så smelter jeg opp litt tofu. Det ser jo helt forferdelig ut. Nå begynner det å se liksom fint ut, da. Det er noen bein som knakkes på den her også. Oi, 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 oi. Tror du det er inne for noe? Åh, oh, det lukta da! Åh, den lyden var ekkel. Åh, oh, da var den ekkel lyd, ja! Æsj! Oh. Det ser ganske digg ut. Det ser ut som en sånn milkshake. Det er så mange inntrykk. Det er så mange... Det blikket var sånn, nei, nei. Dette kan man ikke. Åh, oh. Det lukter vondt! Åh! Æsj, det er jo så klumpet! Æsj, det er så seit, altså! Æsj! Åh, ikke si seit! Det er slem sarkasme. Hellinga gjorde det så mye verre. Åh. Det er ikke gitt. Jeg klarer ikke å tenke på det. Tidenes sunneste, sier gamingbita. Ja, det er jo... Det er ikke så usunt. Nei, det er faktisk ikke. Kaffe, fisk, det er jo nordnorsk frokost, det der. Egentlig. Ja, litt... Spiser du det her til frokost, så er det jo gærent. Kjapp deg, Jonas. Bare jeg må spise. Drikk da, æsj. Ok, jeg skal prøve å ha det med den først, da. Å, fy fader. Ikke spy, please. Det er bare... Det er ingen... Du greier det, Jonas, med masse strong arm-uttrykk. Wow. Emojis. Kommer i begravelsen. Nå skjer det! Å, nei. Jeg føler jeg var litt sånn sikker, sånn. Ja, jeg faktisk kom oss unna. Hva kan jeg gjøre med det der, da? Æsj! Fæt, æsj! Æsj! Hva kan
du fått vekk av munnen med? Nå, men det så tjukt! Nei. Det var ikke nok, det der. Hva var vekk? Du får mye poeng for det der, Jonas. Nei. Du er en ekte mann. Okay. Jeg må prøve å drikke litt, det var testen. Var det testen? Det så ut som det var nært. Jeg hadde det bare i munnen. Ja. Det er noen som sier det ser godt ut. Ja, det ser faktisk, Ikke så verst ut. Nå skal jeg prøve å gå inn i meg selv, lukke øynene, holde meg for nesa, svelge og holde det der. Du klarer det, Mats. Det må være en bevegelse sånn. Ok. Inn. Swap. Er lov å holde seg for nesa da? Ja, det er lov. Ok. Skal vi telle deg ned? Ikke begynne å le, for da får du det i nesa. Ok, nei, ikke telle. Ikke begynne å le, ikke begynne å le da. Det er veldig viktig. Fy fader. Det var noe som hang ut av leppet! Det er bein! Det er masse bein! Flipp, og jeg anbefaler ikke å gjøre dette her. Nei. Kan dere ta en slurk av det her? Bønnevannet? Ja, vi har ikke fått... Er det klinger ned i magen? Nei, Jonas. Ja, jeg har fått dårlig samvittighet når jeg ikke har fått noe ned i magen. Det er ingen som synes du underpresterer her. Nei, du trenger ikke mer. Drikk litt brus. Er du gæren? Ta litt... Det gikk fint det etterpå. Det er nesten i hvert fall. Ja. Da er streamen for i dag for deg. Gå. Jeg var noe av det. Med en gang denne streamen er ferdig, gå på, søk på Mino Nord. Ja, det er hyggelig. Der skjer de ting. Det er en veldig gøy Pokémon Go-video der! Jeg satt og lo meg i hjel! Ja, ganske bra. Ola disser Pokémon Go-clip-bait-videoer. Ja. Ha det bra. Ha det. Vi elsker dere. Ha det.